Resistans Extensionist for skadet hår det ønskes sunne og styrkede lengder og spisser ved erosjonsnivå 2 og 3. Langt hår har ofte et stort behov for styrke og reparasjon. Extensjonist styrker og reparerer håret med kraften fra kreatin R, ceramider, teurin og malinsyre. Aminosyrer forsterker hårets indre struktur. Mens lipider gjenoppretter hårets overflate. Serien består av ett hårbad, en fondant, en mask og et serum. Og en beskyttende termikk. Hårbadet og serum tilrettelegger gode vekstvilkår for håret. Mens fondant, mask og termikk reparerer og beskytter lengder og spisser. For at sammen å skape et sunt, langt og smukt hår.